Men prøvde å holde igjen bass og trommer, så at bare gitaren gikk sånn med sangen. Og da, da forsvant sangen, han ble så hobby, fordi at han bare kom inn et sted. Litt sånn rart. Så derfor så la vi inn et break der. Ja, jeg skal ikke prøve å få det til, rett og slett. Jo, jeg tror det kan bli tøft. Det er i hvert fall med en sånn gitarpålegg som følger vokalen akkurat her. No. Jeg tror bare vi må, altså, det tar jo litt tid å løse det, disse tingene, så de sitter. Og så når vi kan det, så blir det bra. Vi valgte da en produsent som selv er rockemusiker. Og det var en litt annen verden enn den vi har vært i tidligere. Det som var litt gøy var at vi brukte masse tid på å lage god trommelyd i rommet. Fordi at dette skal ikke trigges, den trommelyden som vi jobbet med i går, det er den vi skal på en måte høre. Er det kult med det der bomben? Vil du rett og slett at jeg skal spille helt beint hele tiden? Jeg har lyst til å harre det i hvert fall, men jeg vet ikke om det. Ja, det er noe vi prøver. Og så tenker jeg at vi prøver energi i refrenget. Og bytte på. Terje er jo veldig fokusert, og Bernt er enormt raske. Så det der med å ha en produsent som er veldig pålogget, og en tekniker som klarer å følge, altså du er aldri forsinkelse hos teknikeren, så gjør at du på en måte kan, du kan produsere ferskvare, eller foredle ferskvare. Jeg har opplevd av og til når vi spiller at det går, at det blir veldig rotete. Da har vi litt ute, da spiller vi litt mot hverandre, da, rett og slett. Og da høres det litt ut som takras, ikke sant? Ja. Men hvis det treffer, så høres det bra. Så det er liksom det å få timet det riktig der, at det kan være... Mm. Det er jo alltid litt uenighet om detaljer, men jeg tenker at det er grunnen til at vi har valgt Tei som produsent, er at han skal på en måte røske litt opp i våre vante veier. Er det dumt å tenke at vi... For den ene ligger litt sånn, og legger litt sånne akkorder på bass. Og så kom vi bytte. Men hvis vi bare spiller et streit komp nå, så kan... Legger vi etterpå. Ja. Og så, nå tar vi et egg. Sikker. Jep. Og så startet det med det åpningsriffet som Tormod begynte å spille der. Og så hang jeg meg på, så syntes vi det hørtes kult ut at vi spilte det sammen. Noen ganger så tenker vi ofte som musikere at vi skal være fiffige, vi skal gjøre ting på en kul måte, litt oppsiktsvekkende kul måte, men så viser seg ofte at vi går tilbake til kanskje en forenklet utgave av noe av det første vi holdt på med. Denne innspillingen her av denne singelen her, Skalpellsøster, har vi gjort helt bevisst hos i et studio som er vant med å ta opp rockemusikk. For vi ville prøve det, og gi denne låta et sound som samsvarer mer med energien vi har live.